Ja, da er du velkommen til denne sendingen. I denne sendingen skal vi fortsette i det som vi har kalt for evangeliet i Mosebøkene. Og vi har kommet så langt at vi skal se på noe som kanskje, hvis man bare leser det sånn direkte, så tenker man, ja vel, det var en forklaring av en gammel historie. Og det har ikke noe evangelisk i seg akkurat det. Ja, jeg tenker på ypperste prestens klær. Du som fulgte med i sendingen hvor jeg avsluttet sist, så du at jeg viste fram ypperste prestens klær. En drakt til ære og pryd, og en som man hadde på seg på en spesiell dag. Vi leser jo om dette i andre Mosebok, og det er mange vers i det 28. kapitlet, og vi kunne også ha fortsatt ut i det 29. kapitlet, men jeg skal prøve også å dra ut de ting som står der, og peke og understreke hva jeg mener vi kan se av fine evangeliske sannheter i dette med presten, ypperste presten og prestens klær, eller prestenes klær. Så det vi ser her da, det er jo ypperste presten i drakten til ære og pryd, og det hadde han på seg hele året. Så var det denne hvite lindrakten, som bestod av fire deler lin. Den hadde han på seg på en helt spesiell dag, og det var på den store forsoningsdagen. Men så, når vi da begynner å lese, så leser vi om den første delen, det var brystduken. Og her ser vi brystduken, og over på brystduken så var det en livkjortel, slik, og ovenpå den igjen så var det en overkjortel. Og på det så var det en rutet underkjortel, det var en lue, og det var et belte. Så det var de ting som utgjorde prestens klær. Og nå skal vi ta og se på de enkeltvis, og ta det trinnvis slik som vi møter det i det 28. kapitlet der i 2. Mosebok. Så skal vi ta for oss. Vi kunne jo ha lest her ifra 2. Mosebok 28 og så sett på de forskjellige gjenstandene slik som det står beskrevet, men det er jo til sammen 43 vers, så det tror jeg ikke jeg benytter denne sendingen til å lese gjennom hele det kapitlet. Men det kan jo du i efterkant gjøre, men jeg skal trekke ut de lærdommer som vi kan få ut ifra dette. Men før vi i det hele tatt begynner med det, så var det en av disse gjenstandene som jeg ønsket at vi skulle få med. Det var at i vers, bare for å begynne med noe som jeg skal vise ut ifra det Nye Testamentet, som da med en gang viser oss at her har det en spesiell adresse. Og det er vers 32, midt på den, altså på overkjortelen, skal det være en åpning for hodet, og rundt omkring åpningen skal det være en vevet bord, liksom åpningen på en brynje. Og så står det her noe som er vesentlig, og som vi må legge på vårt sinn. For at den ikke skal rives i stykker. Det var nettopp denne setningen her, for at den ikke skal rives i stykker. Hvis vi går til det Nye Testamentet, og leser der i, for eksempel i Matteus
26. Matteus 26, og så leser der vers 65. Da står det der, sønder rev ypperste presten sine klær, og så videre. Dette var helt imot hva det gamle testamentet, la meg ta med en sitat fra tredje Mosebok, og da leser jeg bare siste delen av vers 10 der. Ja, vi kan lese. Og som er innviet og har ikledd seg de hellige klær, han skal ikke gå med uflidd hår, det tales om presten her, som var blitt salvet, og ikke sønderrive sine klær. Nå så vi at denne kjortelen var vevd slik at han skulle ikke kunne rives i stykker. Han var forsterket på en måte med en slags bord rundt åpningen. Men ypperste presten, han rev den i stykker. Men det var en ting til som ble revet i stykker, som jeg synes også taler et sterkt språk for oss. I vers 50 og 51 i kapittel 27 i også Matteus evangeliet. Der står det, men Jesus ropte igjen med høy røst og oppga ånden. Og se hva som skjer. Og se forhenget i tempelet revnet i to. Og legg merke til dette. Ovenfra og ned, og jorden skalv, og klippene revnedes. Så det var altså på grunn av Jesu fullbrakte verk, så revnet dette forhenget. Vel, det var bare for å vise til at de ting som skjedde med Jesus har en henvisning til det nye testamentet, eller til det gamle testamentet og til ypperste presten. Det var flere ting som jeg skulle ha tatt tak i her, og tida går veldig fort, så vi skal begynne å se litt på dette. Vi skal legge merke til det at når vi betrakter ypperste prestens kledning, så er det et bilde på Kristus. Og det er han som er de troendes ypperste prest. I Hebreerbrevet så leser vi jo et veldig avsnitt, i for eksempel vers 1 i kapittel 8. Men en hovedsak ved det vi her taler om, er dette at vi har en slik ypperste prest. Ja, vi er altså i denne betraktningen over evangeliet i Mosebøkene kommet til det som har med prestens klær å gjøre. Her får du et nærbilde av presten i drakten som han bar hele året, nær som en spesiell dag. Denne drakten her, som blir kalt en drakt til ære og pryd. Og ved siden av så ser du en drakt i fire deler lin. Den drakten tok da ypperstepresten på seg på den store forsoningsdagen. Du leser om dette i 3. Mosebok kapittel 16, og det er Golgata-kapitlet i det gamle testamentet. Men vi er nå da i kapittel 28, og vi leser der mange, mange vers. Og jeg sa at jeg skal ta og trekke ut av de vers ting som kan bli til lærdom for oss. Ja, la oss tenke alvorlig på denne forskjellen. I det vi betrakter Aron i hans herlige og hellige kledning, som et forbilde da på Kristus, den store ypperste presten, Jesus Kristus. Uttrykket ypperste prester forteller jo oss at det fantes underordnede prester, ikke sant? En som var over ypperste presten, overpresten, som det også oversettes med. Og ypperste prestens karakter
og stilling klargjør således de troendes stilling som prester. I det Nye Testamentet så leser vi jo for eksempel i første Peters brev. La oss ta det med. I første Peters brev så leser vi der i det andre kapitlet. Og i det niende verset, der står det så flott. Men dere er en utvalgt ett, et kongelig presteskap, se det. Et kongelig presteskap, et hellig folk, et folk til eiendom, for at dere skal forkynne hans storhet, som kalte dere fra mørket til sitt underfulle lys. Et kongelig presteskap. Altså, alle som tror på vår Herre Jesus Kristus, de er innsatt som prester, selv om de ikke er klar over sin verdighet eller skjønner betydningen av sin rett. Du og jeg som tror på Jesus, vi leste det her, at vi er et kongelig presteskap i kraft av Jesu forsoning. Arons klesdrakt er først beskrevet her i 2. Mosebok kapittel 28, og vi har det spesielt da fra vers 6 til og med vers 39. Og når det gjelder sønnene til Aron, de er da omtalt og beskrevet i det samme kapitlet, men det er vers 40-43. Altså 33 vers brukes til å beskrive Arons klær. Når det gjelder hans sønner, så er det bare 4 vers som beskriver deres kledning. Jeg tror at vi kan si, ligger det ikke i dette et meget alvorlig lærdom, nemlig denne, hør, for rett å lære vår stilling og oppgave som prester å kjenne, så må vi først og fremst forstå vår store ypperste preststilling og hans oppgave. Forstår vi først denne, da forstår vi snart vår egen. Vår stilling, den er beroende på arten av hans stilling, av arten av Kristi stilling. Og her må jeg lese i 1. Johannes brev et vers for deg og for meg. Jeg har lest det mange en gang, og jeg synes dette verset er så enormt. Det er i det 4. kapitlet, og jeg leser da vers 17 der. I dette er kjærligheten blitt fullkommen hos oss, at vi kan ha frimodighet på dommens dag. For slik som han er, slik er også vi i denne verden. Slik som han er, slik som Jesus er, sånn er du som tror på Jesus. Ja, i denne verden. Ja, vi skal ikke dvele mer med det, men det er en veldig sannhet. Men la oss nå betrakte dette med ypperste prestens kledning. La oss ta det enkeltvis. Vi har altså brystduken. Jeg skal nevne i rekkefølgen av de forskjellige deler som utgjorde denne ypperste prestens drakt. Det var brystduken, livkjortelen, overkjortelen, rutet underkjortel, lue, belte, plate av rent gull med helliget Herren utskåret på, og den var festet på lua. Så var det underkjortlene av fint lin, og belte av fint lin. Når du leser spesielt vers 4, så opplever du at her brystduken nevnes først i vers 4, altså her er den første gjenstand som blir nevnt, det er brystduken. Og det viser til vår Herre Jesu Kristi ømme kjærlighet i det han representerer sitt folk som deres store ypperste prest. På en måte lagt dette, denne brystduken ligger i forgrunnen for å vise at alt utgår derfra. Ja, når vi undersøker her i det gamle testamentet,
den symbolske betydningen og den symbolske lærdommen som vi kan dra ut ifra disse forskjellige klesplagg, så må vi huske følgende. Det er to ting som jeg ønsker at vi skal må legge vekt på, og det er at Gud selv bestemte dem. Og dernest at det var Gud som ga forstandige menn denne oppgaven, og han oppvakte hjertene til de og hjelpe til med dette store arbeidet. Vi møter for eksempel Bezalel. Han ble særlig utrustet til å lede dette arbeidet. Og han var også oppsyns med dette arbeidet. Han hadde også med seg en interessant medarbeider, Oholiab. Betydningen av de to navnene, det er at Bezalel, eller Bezalel, det vil trykke på L, Elohim, vet du, L, det er Guds navn. Det betyr under Guds skygge, Bezalel. Mens Oholia betyr faderens telt. Vel, Gud fylte denne personen, Bezalel, med Guds ånd og med visdom og med forstand, og med kunnskap og med dyktighet i all slags arbeid. Dette leser du i 2. Mosebok, og du leser det i det 35. kapittelet, og i vers 31. 35-31. Vi kunne ha lest mange vers der, men jeg bare henviser til det, for tiden går fort, og vi skal ha med flere ting her. Men vi må kunne si at det er veldig underfullt for oss da, som er født på ny og ser dette i nytestamentlig lys, og så vite det at Gud selv bestemte ypperste prestens drakt, og at Guds ånd inspirerte alt, og at hver enkel klesplagg skulle tegne for oss et bilde av Kristi stilling overfor Guds folk. Og det er store og herlige lærdommer som Gud her ønsker at vi skal ta lærdom av, nettopp ved dette. Så kommer vi til en av disse ting som vi har lest om her, og det var livkjortelen. Ordet livkjortel på hebraisk efod. Det betyr å ta på seg, og har i denne forbindelse en teknisk mening, og står i Bibelen som et uttrykk for den prestelige og den herligste klesdrakt. Du vet, om ypperste presten straks, så står det skulle være en drakt til ære og til pryd. Og det må vi jo forstå, når Gud selv var den som beskrev den, og som ønsket at den skulle bli laget. For eksempel, hvis du går til 1. Samuels bok, og leser der vers 28 i det andre kapitlet, så står det, «Jeg valgte ham», det vil Samuel, «blant alle Israels stammer til prest for meg, til å offre på mitt alter, brenne røkelse og bære livkjortelen», legg merke til det, «bære livkjortelen for mitt åsyn, jeg ga din fars hus alle Israels barns illoffer». Så vi ser her altså ypperste prestens karakteristiske drakt, det var livkjortelen. Livkjortelen skulle gjøres ferdig av gull, ja, og så var det av blå, purpurrød og karmosinrød ull. Og så var det fint lin, tvunnet lin, og så var det kunstferdig arbeid. Så det var et omhyggelig arbeid som ble lagt ned i å lage denne livkjortelen. Hittil så har du, hvis du har vært observant, lagt merke til at materialene som ble brukt var unntatt to, var de samme. Altså det blå, purpurrød og karmosinrød ull og fintfunnet lin og kunstferdig arbeid, det går igjen. Men så her er det altså gullet for første gang blir tatt med sammen med de øvrige stoffer. Og det nevnes dessuten ingenting her om kiruber. Hvorfor er gullet tatt med? Og hvorfor nevnes gullet først? Jo, når gullet, eller disse gulltrådene ble flettet inn i dette fine stoffet, så skinte de
i den prestlige kledning, og så minnet det om rettferdigheten. Gullet står altså for rettferdigheten. Og det var gjennom Jesu død at denne rettferdigheten ble vunnet. Da han døde på korset. Denne drakten med disse gulltrådene i, den forsikrer oss om at alt er vel med den troende, og at Kristi forsoningsverk danner grunnlaget for hans ypperste prestlige nåde og gjerning. Nå må vi nevne en ting som jeg synes er viktig å få med, og det er nettopp dette at ingenting kan tilintetgjøre det. Derfor kan han, nå leser jeg fra Hebreerbrevet, og det er et veldig vers, ja, det står der i det 7. kapitlet og i vers 25. Derfor kan han, det er Jesus, fullkommen frelse dem som kommer til Gud ved ham, da han alltid lever til å gå i forbønn for den. Hebreerbrevet 7:25. Noter dere det. Fullkommen frelse dem som kommer til Gud ved ham. Det står at han alltid lever til å gå i forbønn for de hellige. I Romerbrevet kapittel 5, jeg vet ikke om det er vers 10, så står det at vi skal bli frelst ved hans liv efter at vi har blitt forlikt. Altså det vil si Jesu tjeneste for oss i himmelen. Vel, tilbake til dette med gullet. Gullet nevnes først, så vårt hjerte kan hvile trygt i hans nærvær. Vi behøver ikke, når det gjelder de øvrige detaljer som finnes omtalt her, gå i detaljer. Det er tilstrekkelig også å nevne dette når det gjelder denne drakten og farven og alt det som står her. At blått, det taler om hans herlighet som menneskesønnen, ja. Harmoni om hans herlighet som jødenes konge, altså sitt folks messias. Det fine, tvunnende line om hans fullkomne og plett. Frie liv. Jesus visste ikke av synd, han gjorde ikke synd, og synd var ikke i han. Så det er dette hvite linet taler om. Den kunstferdige arbeidet, det åpenbarer alle enkelthetene i hans, altså Jesus skjønne og elskelige liv. Og dette gjør det for det fornyede sinn. Altså du må ha et åndelig sinn som betrakter dette utifra et åndelig budskap, og ikke bare fra det som står på bokstaven her. Altså gullet må nødvendigvis betegne Jesu kors, for det var utelukkende gjennom Kristi død at rettferdigheten ble fullbrakt. Vi leser, da er vi i Hebreerbrevet, og der er det et mektig vers i Hebreerbrevet kapittel 7, vers 26 der. Der står det, og vi leser, for en slik ypperste prest var det vi måtte ha. Aha. Det nevnes fem ting her. Han var hellig, han var uskyldig, han var ren, og han var skilt fra syndere, og så var han opphøyet over himlene. Hvilken tillit vi kan ha til vår Herre Jesus Kristi underfulle personlighet. Det var ingenting å sette fingeren på. Han var fullkommen i alle deler. Da har vi kommet til det som går på livkjortelens belte. Det ble laget av samme materiale som livkjortelen. Noen forklaring av den forbildelige betydning behøves jo ikke når vi da allerede har nevnt noe og omtalt dette. Men allikevel så vil jeg at vi skal ta med dette med selve beltet. Det står som et symbol på tjeneste. Ja, vi skal ta med noen skriftsteder som underbygger nettopp det. Vår velsignede Herre tok etter det siste måltidet, altså påskemåltidet, der står at han i Johannes 13:14 at han tok et linklede og bandt opp om seg. Og så hadde han slå han vann i et fat og begynte å vaske disiplenes føtter. Altså å binde opp om seg, belte taler om tjeneste. Vi har enda et vers i Lukas 13,
vers der 37, der står det noe veldig. Salig er de tjenere som Herren finner våken når han kommer. Sannelig, sier dere, han skal binde opp om seg og la dem gå til bords. Og så står det, og selv komme og tjene dem. Du kan også lese, hvis du noterer deg, 1. Peters brev, kapittel 1, vers 13. Der står det om å binde opp om vårt sinn. Vel, hvor gripende å vite at Herren i det høye, altså Herren som nå er gått inn bak forhenget inn i selve himmelen, stadig tjener sitt folk. Ja, han er ikke vår tjener som den som bydes og befales av sin Herre. Nei, han er Herren vår. Han er mesteren. Han er den ypperste, ikke sant? Men allikevel, i ydmyk nåde og kjærlighet så tjener han alle sine egne. Han tjener dem som deres frelseshøvding, som ypperste prest, som kjenner deres mangler. Ja, han vet om mine og dine mangler. Han vet om våre svakheter, men han tjener dem som deres talsmann. Ja, som vår advokat, vår mellommann, han som trer fram for Gud på våre vegne, taler vår sak. Ja, enda når de troende selv bringer Jesus sorg, er han deres milde forbeder i sin utrettelige kjærlighet til oss. Velsignede frelser, vi bringer deg vårt inderlige takk. Tenk at dette, det er sannhet i Jesus. Ja, da har tida gått så langt at vi skal runde av, men vi må ha med oss dette om skulderstykkene. Disse nevnes ikke særskilt når vi leser vers 4, hvor de forskjellige delene av ypperste prestens kledning blir nevnt og omtalt og oppregnet. Dette at det ikke nevnes, det hører sannsynligvis med til altså dette med skulderstykkene hører sannsynligvis med til brystplaten eller brystduken, til hvilket det var festet med flettete gullkjeder. Så var det to onyxstener som skulle minne Israels barn, eller Israels barn skulle ingraveres. Seks av deres navn på den ene steinen, og de øvrige seks på den andre, etter deres alder. Ja, disse steinene de skulle omgis med en gullinnfatning, og Aron skulle bære deres navn på sine skuldre, for Herrens åsyn, til en ihukommelse, kan vi lese. Og vi vet jo det at skuldrene, det er jo sete da for kraften. Jesajas profeti lød jo, for et barn, du kjenner den i Jesajas 6,9, for et barn er oss født, en sønn er oss gitt, herredømme er på hans skulder. Legg merke til det. Herredømme er på hans skulder. Og hans navn skal kalles under, rådgiver, veldig Gud, evig far, fredsfyrste. Men når det gjelder å opprettholde hele jordens styrke, altså, da er det en skulder som er tilstrekkelig. Men når spørsmålet er om å holde hans folk oppe, da vil Guds ånd anskueliggjøre det for oss ved å vise oss hen til ypperste presten at han på begge sine skuldre bærer de kostbare, gullinnfattede stener, hvorpå Israels barns 12 navn var inngravert. Ja, på denne måten så vil altså Gud undervise oss om at Kristus i sin opphøyede makt har styrke nok til å oppholde alle sine og bevare dem i Guds nærhet. Jo, det er Hebreerbrevet 9,24 som står det. For Kristus gikk ikke inn i en helligdom som var gjort, som bare var gjort med hender, og bare er et bilde av den sanne helligdom. Nei, han gikk inn, hør så veldig, i selve himmelen, for nå å åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. Hør, kjære seer, legg merke til det, for nå å åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. Han er der nå.
Hver gang du leser det, så er det i nutid, det er nå. Gud vil understreke det, at Jesus åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. Ikke for sin skyld, men for vår skyld. Og han gjør det nå. I denne sendingen så kan du, som ikke er frelst, få vite det, at Jesus, han ga sitt liv for deg. Hvis du sier, Jesus, frels meg, så er det billedlig talt, han tar deg på sine skuldrer, og så får du oppleve sånn som så i Lukas 15, så finner vi den samme sannheten, når det i lignelsen forteller oss om at da den gode hyrde fant fåret, la han det på sine skuldre og bar det hjem med glede. Sannelig, dette viser oss troende at Gud har en rik omsorg for oss. Vel, det var det vi rakk å få med i denne sendingen, men som sagt, sitter du og ser på og ikke er frelst, hvis du vender deg til Jesus. Bibelen sier jo at det er ikke vanskelig å bli frelst. Hver den som påkaller Herrens navn skal bli frelst. Og det står at alle dem som tok imot ham, du må ta imot Jesus. Altså det vil si å tro på at det han gjorde på Golgata, det gjorde han for deg. Det står, de ga han rett til å bli Guds barn. Benytt deg av denne retten og ta imot han. Og da blir du født ikke av blod, ikke av kjødsvilje, ikke av mannsvilje, men du blir født av Gud, du blir født ovenfra, og du blir en ny skapning. Ja, midt i dette at vi betrakter dette gammeltestamentlige bildet på ypperste prestens klær, så kan du bli frelst. Denne drakten til ære og pryd, den taler om Jesus i evigheten. Denne drakten med fire deler lin som ble båren på den store forsoningsdagen, det taler om Jesus og ble et sant menneske og gikk veien til Golgata. Når ypperstepresten i den gamle pakt var ferdig med denne forsonende gjerning, med blodet og alt det som skjedde der på den store forsoningsdag, så skulle han ta og kle av seg denne drakten, som var av fire deler lin, som var den samme drakten som prestene bar hele året. Og så skulle han vaske seg, og så skulle han ta på seg sin drakt til ære og pryd. Og her er det noe som vi ikke har tatt med, men som jeg føler jeg må flette inn. Nede på ypperste prestens drakt så var det en gullbjelle og et granateple. Så når han hadde denne drakten på seg, så kunne du høre lyden. Og det sies at lyden hørtes ifra det hellige og fra det aller helligste, helt ned til brennofferalteret. Men nærmere du kom helligdommen, sterkere ble lyden. Du, i overført betydning, vi må ha vårt sentrum på Golgata, så vil vi kjenne lyden og høre lyden ifra himmelen. Jesus vil tale til oss. Vel, tiden har gått, og her var det flere ting som vi må bare la ligge, og så får vi se hva vi tar opp i en annen sending. Men jeg, Ivar Helmersen, takk for at du har sett på. Og dette var da det nummer 20 i disse sendingene om evangeliet i Mosebøkene. Og de er å få på DVD. Så ønsker du å få disse ting i en sammenheng og kunne se på de og ta de fram og se på de igjen, eller dele med andre, så får du de for 50 kroner stykket, og på den måten så er du også med og støtter det som jeg er med og produserer her. Så Gud signe deg, gjør som Herren legger på ditt hjerte. Vær frimodig. Amen.